fordi at jeg tror den stopper opp mye av det kreative det kreative igjen da. Fordi at når man sier at det stopper opp, og jeg finner ikke på, vet ikke hva jeg skal male, vet ikke hva jeg skal tegne, så er det rett og slett bare at man har ikke vært ivrig nok på å sanke. Mm-hmm. Man har ikke nok materiale å sitte med, og sånn føler jeg at det er med alt. At, at man har rett og slett bare en slags palett inni hodet, som man har sanket opp forskjellige ting, sånn at det finnes ikke noe som, det er ikke, man maler ikke fra fantasien, man maler rett og slett fra referansearkiv, og så er husker man ikke godt nok, sånn at det man får fram er litt diffust og litt sånn. Så det jeg mener med å ta litt med magien, fordi at hvis man gjør det rett og slett bare at det, til at man sanker inn, og så bruker man det ut igjen, det man har sanket inn. Det mer en sånn produksjonstilnærming da, på en måte. Ja, for meg så det, altså jeg ikke noe sånn, jeg får ikke ut følelsen når jeg maler på en måte, det ikke noe veldig aggressivt eller følelsesladet, men jeg sitter mer som en zen-munk omtrent, og da blir det på en måte min måte å tenke på da. Ja. Så jeg sier ikke at alle kunstnere har det jo ikke sånn. Nei, men nå, nei. Men dette er, ja. Men tilbake litt i motivkretsen din også, fordi at jeg har lyst til å snakke litt om den der intimitetszonen da, som vi er liksom inne i en verden som er. Og dette du skriver at du driver en visuell bloggføring. Yeah. Og det er jo, og dette med reality, og gå inn i det private rommet, og kikke, og du nevner jo litt om det selv, og jeg vet ikke helt, jeg har jo kikket litt på dine ting jeg også, men jeg vet ikke på en måte, så synes jeg at du løfter det opp allikevel. Jeg føler ikke at det er på en måte beklemmende i forhold til intimitet. Men, ja, nei, jeg bare... Nei, altså det er veldig viktig for meg også. Mm. Fordi at jeg synes mange, altså det kan være veldig lett å gå for sjokkfaktoren i kunst, føler jeg. Fordi at det har vi holdt på med i såpass mange år, og dette med å på en måte komme inn og si at oi, dette er sjokkerende, det er nesten litt vondt å se på og sånne ting. For meg så er det på en måte, det er ikke alltid at det er negativt, noen ganger kan det være veldig positivt, og jeg koser meg mange ganger på utstillingen jeg ser det, men mange ganger så kan det forbindes litt med negativitet, og jeg føler at på en måte negative følelser er det lettest å ta fatt i, på en måte, og grave seg inn i. Så jeg føler at å ta noe som er veldig tilgjengelig, og ikke billig, men et fotografi er veldig lett tilgjengelig, og jeg tar det selv, og jeg tar det kjapt, og når jeg leter gjennom det, så blir det på en måte å kikke gjennom og se litt forskjellig, kan det virke også. Men jeg prøver å løfte det litt. Jeg prøver å sette det sammen, så man i utgangspunkt finner man ikke et foto som ser ut som maleriene jeg lager, da. Nei, nei. Men da, nå kan vi ta dette maleriet her. For du maler jo med akryl. Mm. Og vi kan snakke litt om teknikk etter hvert. Men jeg tenkte at dette heter jo Shadow. Og det er jo egentlig et litt sånn dramatisk bilde av en ung kvinne. Så på en eller annen måte så har du en sånn type emosjon i seg da, samtidig som du på en måte holder en distanse. Men hvordan var det du kom til å plukke ut dette bildet, og hvem er det? Dette, jeg kjenner den ikke veldig godt, men hun er venninne av søsteren min som, dette er faktisk et av de sjeldne bildene der jeg har noen som har sittet for meg. Åh, at den døy? Ja. Mm-hmm. Og altså, sånn at jeg tok et sånn snapshot, og så, sånn at man får det, for det er det med fotoer, at man kan gjøre det sånn at det ser virkelig ut. For mange sier at du skal jobbe med modellen og sitte der, og sånn at du ser huden og så videre. Men jeg føler at det blir veldig lite spontant, og veldig ofte stivt. Det samme kan man si om fotografier på den andre siden, men hun har laget litt å sitte for meg, og så holdt jeg på med en egyptisk serie på den tiden. Jeg tenkte jeg skulle gjenskape hieroglyfer og litt sånn forskjellig, og satte de opp i forskjellige sånn litt sånn ubehagelige positurer og litt stive positurer, og så bare tok jeg bilder mens de beveget seg rundt og snakket sammen og så videre, og det er et av de bildene der. Det er et flott bilde, uttryksfullt da. Men ler hun eller gråter hun? Ja, det kan man jo spørre seg om. Ja. Så, men det med at jeg kaller det, altså titlene på bildene, jeg har jo kalt henne Shadow Girl. Og det er rett og slett bare fordi at når jeg skal huske bildene, når jeg begynte å male, så satte jeg en kode på alt. Sånn at jeg skulle huske hva det var, men så husket jeg ikke koden, så da ble det liksom litt sånn
Så da bestemte jeg for at jeg skal liksom bare kalle det jeg synes det, det første som faller inn, da, intuitivt. Ja. Og så føler jeg at dette med det verbale kan være like kraftfullt som det visuelle, da. Sånn at å gi et par ideer, et inngangsportal til, så kan man liksom jobbe med bildene utifra det. For titlene på bildene dine er jo egentlig veldig konkrete, sånn generelt. Det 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 liksom. Ja, ja. Mm. Det ikke noe... Nei, for jeg har ikke lyst til å... Jeg vil ikke at det skal være for poetisk, for da kan man ta på en måte nærmest bli litt belærende, føler jeg, noen ganger. Men du er glad i en typ sånn hverdagsestetikk da, eller? Som du, ja. På en måte, men på den andre siden så leter jeg etter på en måte det litt magiske og det litt utenom det vanlige i hverdagen da. På tross av at du sier at det ikke er magisk. Ja. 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 Jeg bare lurte på, vi hadde en tegning her. Ja, den... Den kaller du Benediction. Ja. Og jeg vet ikke, den har jo en titel som du kanskje kan forklare. Ja, altså, det blir, og som jeg jobbet med den serien, så kalte jeg hele serien Primal Relations. Ja, er det det utstillingen din heter også, er det ikke det? Ja, for alt sammen. Hvordan oversetter vi det på norsk da? Primære... Forhold kanskje, eller det på en måte liksom hvordan man forholder seg til hverandre. Det er ikke det samme som relationships, det er ikke det samme som det, men det er på en måte litt mer generelt. Mer generelt, litt på et annet plan. Ja, litt på et annet plan. Ja. Og da følte jeg, altså utgangspunktet var vel dette, at jeg var interessert i denne her følelsesboblen, som er det negative flatene mellom mennesker. Da. Mm. Det som blir til, ikke noe en person føler noe, men to personer føler noe, så blir det på en måte nærmest noe fysisk imellom dem. Så tenkte jeg at det var utgangspunktet, og så tenkte jeg at da skal jeg leke litt med det, og så la jeg alt for lov til å slippe inn som vanlig, og så plutselig så ble det en del dyr da, som ble med. Ja, det har du. Du bruker mye dyr, egentlig, ja, gamle mennesker. Ja, for det er noe basisk. Jeg føler det er noe veldig sånn, helt sånn grunnleggende emosjonelt over dyr, da, som kan få fram noe som er veldig mye mer subtilt i mennesket. Men altså, dette er jo et litt sånt historisk motiv. Jeg synes det minner meg om Ludvig den 14. Og... Ja, det er jo, da har jeg tatt gamle bilder, og så har jeg gjort akkurat som jeg ville med det, satt sammen og satt på hoder og litt forskjellig. Og så har jeg på en måte dette med religion og på en måte staselighet og politikk. Mm-hmm. Dette med på en måte litt sånn selvhøytidlige, på en måte, men også høytidlige da. Mm-hmm. Så blandet det litt med dette litt mer banale, kanskje. Men er det et konkret bilde du har tatt utgangspunkt i? Et maleri, eller? Dette er flere... Altså, det er... Dette var et portrett av Ludvig den 14. Ja. Dette var av en kardinal. Ja. Benedikt, tror jeg. Var, ja. Som... Jeg ble veldig fascinert av disse her kardinale røde kappene, da. Ja, litt sånn... De er jo... Greco. Og, ja. Ja. Så det er rett og slett følt at jeg vil liksom på en måte blande litt av dette med det høytidlig, og vil at jeg skal se dette med landet selvfølgelig har altså masse religiøs betydning, ja, de fleste kulturer. Og... Men det er jo at du her på et eller annet vis går sterkere over inn i en surrealisme enn du kanskje gjør i disse andre bildene dine som er av venner og familie, som du legger til insekter eller fugler eller dyr, så er du her inne på en sånn type annen fantasi, da. Ja, på en måte. Jeg tenkte, når jeg lagde det, så tenkte jeg, holder jeg på med Dada nå, eller holder jeg på med noe som er samtidig? Fordi at man tenker liksom så er dette, handler dette om på en måte å gjøre ting på en måte meningsløse, til litt sånn visuelt babbel, på en måte, eller har det litt innhold. Surrealismen er jo på en måte litt, kanskje mer enn det meningsinnholdet. Men jeg føler som at det er helt det hele. Nei, det er en underlig blanding, men jeg synes det har fått... Det er vel det fordi at du har disse historiske referansene i det, og at du bruker da din egen liksom, følelse opp uten disse livene, at disse personene på en måte blir nesten litt sånn ironisk, kanskje. En sånn ironi i det.